Har du funnet drømmeboligen? Eller trenger du penger til opppussing? Nå har vi gjort det enda enklere å søke om lån på nett. Fire enkle steg alt som skal til. Fortell oss om hvor mye du vil låne, om du skal låne alene eller sammen med andre. Hvilken eiendom det gjelder, og opplysninger om inntekt. Resten av jobben overlater du til oss, så kan du lene deg tilbake så lenge. Du kan også ringe oss på telefon 021 30. Hver eneste dag hele året igjennom, fra 7 om morgenen til klokken 24 på natten.